Hei! Nå er det veldig, veldig lenge siden den siste videoen min. Endelig har jeg fått videokameraet mitt, så nå kan jeg begynne å lage videoer igjen. Lista av videoer jeg skal lage er lang. Så det kan jo bli gøy. Se hvor lang tid det tar før jeg er i mål. Uansett, i dag så har jeg laget dagmakeup med denne paletten her. Clarancy Nature Temptations Eye Color Palette 01. Den har veldig mange fine farger, og jeg liker denne paletten veldig, veldig godt, fordi du kan kombinere den på så veldig mange ulike måter. De to fargene jeg har brukt i dag er disse. Og jeg har satt ut på en litt sånn colorful, bright sommer-makeup. Ikke det, dette passer så veldig bra til å være der ute, for det er surt jævlig. Men det går an å spare på det til sommeren kommer. Det kommer flere dag-makeup-looker, og sikkert også kveld etter hvert. Dette er bare på en måte nummer én. Sånn ble resultatet i grønt og lilla toner. Du må selvfølgelig ikke bruke de to fargene jeg har brukt. Du kan bruke akkurat hva du vil. Metoden er enkel, kjempeenkel å legge. Ja. Ikke noe avansert. Jeg vil bare si, når du legger blush og også leppefarge til såpass klare farger, sterke farger, så vær forsiktig. Legger du rosa blush til den looken her, så vil du se litt klovn ut. Det samme med veldig røde lepper, så gå for litt mer nøytral ting. Jeg har bare brukt bronzer, synes det egentlig funker bra. Jeg hadde lagt klar lipgloss hvis jeg skulle hatt det på leppen nå. Så be careful. Så hvis du vil se hvordan jeg har lagt make-upen, veldig enkelt, så følg med. Ok, så det første jeg gjør er å ta den lyseste fargen der. Og så påfører jeg med denne småpapplikatoren. For den skal kun legges som en base, og også en highlight under øynbrynet. Du trenger ikke mye i det hele tatt, bare som en base. Sånn. Så tar jeg en helt standard påføringskost, øynskyggeskost. Og så skal jeg legge den skyggen der, den lilla. Den påfører jeg over hele lokket, opp til bladlinjen, ikke lenger. Når du legger såpass fargerike skygger, så er det viktig å tenke på at du ikke legger den over globallinjen, for da får du litt sånn, ja, klovneutseende, vil jeg si. Så vær påpasselig med at den legges bare opp dit. Så tar jeg en blendingkost, den her fra Bobbi Brown, og så bare blender jeg ut kantene så vidt det er. Husk at denne make-upen skal synes, så veldig mye blending er faktisk ikke nødvendig. Så skal den samme skyggen legges under øyet, herfra og til midten. Da bruker jeg en MAC-kost, dette er 219, pencil brush eller et eller annet sånt. Dytter jeg den bare bort til fargen, fortsatt den lilla, og så legger jeg den i øyekroken og under øyet. Pass på at den ikke blir for langt ned, for da kan du lett få litt, hva heter det på norsk? Droopy eyes. Ingen annen som hadde det på norsk, men ok. Men legg den heller ikke så langt opp at det ikke blir synlig. Fin liten balanse. Så er det den grønne skyggen. Jeg har brukt en kost fra eBay-settet jeg kjøpte. Den er skrå, den er liten, og den passer greit. Jeg skal da legge den grønne skyggen der. Dytter jeg kosten borti, og så legger jeg denne i globallinjen. Fra midten og ut til ytre øyekrok. Denne kosten er veldig presis, så det er i grunn veldig enkelt å legge skyggen, synes jeg. Sånn. Og den skal også da legges under øyet. Så pass på at fargen på en måte, hva skal jeg si, connectes her ute. Og så legges den også under øyet. Det er greit å ha en skråkost. Jeg synes det fungerer best. Også fordi den er såpass tynn, så er det enkelt å legge den under øyet. Har du sensitive øyne, så vil du ikke ha den type skygge her inn i øynene. Jeg har sensitive øyne, og jeg grei enn sist. Jeg sovna med disse skyggene på meg. Jeg legger ikke noe eyeliner på langs øvre vippekant. Jeg legger kun kajal, svart kajal. Den er fra Lancôme. De tester på dyr, ikke kjøp den. Jeg skal ikke kjøpe den igjen.
Den legger jeg på våtkanten, bare for å få et litt mer intenst inntrykk. Men jeg synes det blir for mye å legge langs øvre vippekant, for da blir det litt for intenst til den make-upen her. Så veldig vanskelig var det. Veldig, veldig enkelt. Selvfølgelig finnes det flere måter å legge denne make-upen på. Med den paletten her så kan du... Du har såpass mange farger at du kan variere i det vide og det brede. Så det er egentlig bare å prøve seg frem. Jeg skal lage også flere med den paletten her. Sånn blir resultatet, og jeg håper det var hjelpsomt.